Så skal jeg ha et Evolution-kort på topp, som jeg har ikke sett noen ta, men jeg vurderer å gjøre det, fordi hun kan bli 4-star, 5-star, og ganske solid stats på egentlig. Selv om dribbling er litt off, så skal vi spiss. Så jeg vurderer om jeg skal teste det ut, ass. Ha Lucia Garcia på topp, og så Kelly og Hemp på hver sin kant. Og så evolve graven også. Men spørsmålet mitt er, skal vi kjøpe alt annet først, og så spare opp cash til Messi? Eller skal vi kjøpe Messi først og spille med dårlig lag i mellomtiden? Fordi hvis jeg skal kjøpe Messi nå, han koster ganske mye, så har ikke jeg nok til noe annet. Det er liksom, han har alle cashene mine, jeg har ikke nok da nesten. Han har alle pengene jeg har. Så jeg tror kanskje jeg må kjøpe laget utenom først, og så gjøre Messi etterpå. Jeg tror vi må ta Messi ut av laget, ass, og så kjøpe han senere i dag, kanskje. Vi venter med Messi, vi gjør det. Dette kan funke, ass. Og så bare ta en bekk. Ta Demi Stokes, kanskje. Hun har jeg snakket ganske mye om. Og så kjøper vi Messi etter hvert. Evolver vel i Lucia Garcia. Og så er alle fornøyde. Jeg bare tyst på om jeg skal ha Paris eller Lucia Garcia. Jeg vet ikke om jeg får Paris 5-star refit. Ja, gjør det. Vi er litt lavere. Spiss. Og ving på begge to. Klart bedre shooting stats på Garcia, men bedre dribbling stats på Paris. Hvorfor damespiller? Hvorfor ikke? Alle har en av gutta, så jeg vil ta en damespiller også. Skal vi ha Paris da? Og koster du også. Billigere også. Ja, men ok da. Jeg ble overbevist av skjeden. Kom av Paris. First owner, halla. Det er Evolution-kortet mitt, det. Men, da tenker jeg vi skal starte Evolutions, ass, for dette er jeg spent på. Da er det jo Founders Evolution vi kommer til å ta Paris inn i. Skal vi se her, vet du. Da kommer det kortet til å se sånn her ut etter hvert. Den er ikke så dum, den, altså. 4-star, 5-star. Veldig god dribbling stats. Shotpower på 80. Stemmen funker. God pace. Jeg tenker det kortet er klink, ass. Sikkert veldig mange som heller tenker, gjør Danjuma eller Nunes eller Werner. Nei, det skal vi ikke gjøre, faktisk. Først da må jeg si at altså, designet på det Evolution-siden her var syk, ass. Jeg tenker vi starter, ass. Start Evolution. Boom. Yeah, Paris. Nå har vi Evolution-spilleren vår. Cardesign nå er nydelig, ass. Se på laget, da! Wow! Med en sånn psycho-kort i laget, også. Even, du. Da kan vi begynne å spille, da. Jeg vet ikke, hva må jeg egentlig på Evolutions-kortet der? Hva er det Paris må for noe? Skal du mål? Vinne 2 kamper. Ok. Og så vi må vinne 6 kamper, da. Så har vi Paris i max. Training center. Hallo, jeg har spilt Rivals før. Nå må vi gjekke oss der. Jeg er klar. Første kampen i Rivals. Untitled. Ok, er det norsk? Serialag, La Liga-lag, Vlahovic, den er annerledes. Ikke sett noen som har kjørt Vlahovic som Evolutions-kort enda. Den er ny. Vi skal teste ut Narrowen vår. Så skal vi vinne 7-0. Paris! Evolutions-kortet vårt, det jobber. Der da! Det er debut-goal! Come on! Nikita Paris. Det er debut-goal på Evolution-spilleren vår. Come on! Paris er der. Hemp. De damene her, altså, de jobber. De jobber på overtid, de. De er som maskin. Her er Hemp. Klasse. Vaksle. Gjekk. Gjekke seg ned. Bro. Det har vært så pent. Det har vært nydelig mål, ass. Helvete. Hallo? Jeg kolla 7-0, vi leder 5-0. Yo. Det kort der? Yo. Yo! Jeg vet han karen ikke er det beste, ass, men yo! Hva er det her for noe? Hva slags kort er det jeg har? Har det vært så pent? Gameplay, jeg liker det litt, ass, skal jeg telle. Jeg liker gameplay. Det er ikke dumt. Pasningsspillet funker ganske fint, og det liker jeg. Det er nice. Ok, Kampara. Oscar! Wow, Oscarlo. Ok. Laget ditt, da. Noe Bundesliga. Oi, fett lag. Skyller og Pajor på topp. Men, er det Chloe Kelly?
Det ikke det, vet du. Det Paris? Det ikke det, vet du. Var det som så den der? Vet du, det med save. Det som så den finta? Altså, det ikke plass da. Klink. Lett, Paris. Lett. Klink. Det var nøkte meg finta som jeg stoppet i boks. Graven, Mikael. Ai. Du jukser jo. Nå, det der jukser faktisk. Åh, mikse OP, ass. Stakkars mennesker, ass. Hva er det her for noe? Ok, gutta. Evolutions. Hva skjer da? Jo, vi skal upgrade Paris til 82. Come on. Pluss i overall, pluss i pace og pluss i shooting. Jeg klager ikke. Nå må vi vinne 4 kamper til, så blir du max upgrade. Da blir du syk da. Da går det for 82-85 i dribbling og 65-68. Og pluss weakfoot. Evolutions er cheat code. Skal ikke live. Det er cheat code. Ny kamp her. Cry FC. Du skal få kjenne på det. Diaz, du skal bli lekt med. Han har Beto som Evolution. Han har Doku. Egentlig ganske nice lag, ass. Ganske solid lag. Han skal ha det. Klink 1-0. Klink 1-0. Come on. Paris. Jeg har sagt det til dere mange ganger nå, gutta. De damene, de er smidige, ass. Ta småtouch som L1 R1-touch med de folkene der. De ødelegger deg på stedet, ass. De ødelegger deg på stedet. Skal ikke lyve. Basse FC, det her liker jeg. Det her landet liker jeg. Basse. Fett lag også. Doku igjen. Dybala. Martinez. Ok. Chloe Kelly, du jobber. Arnardo, en ball. Hemp. Damen er veien å gå, gutta. Damen er veien å gå. Det er veien å gå. Ikke tenk på det. Jota! Jamen. Jeg lover det, gutta. Diamond-formasjonen. Narrow. 4-2-2, det er clear. Er det som så det målet der? Alright, siste kampen før Evolution her. Matty Patty FC, hallo. Det er fin klubb. Klubb. Gundogan, Morata. Tenk å velge Morata som Evolution. Det er litt fett, og så er det litt idiotisk for meg da. Men.
Gutta, diamantformasjon. Det er så viktig å ha de tre oppspillerne på topp, så du kan spille tiki-taka-fotball og spille deg gjennom. Kan ikke få sagt det nok. Spill diamantformasjoner. Nice. Han quitter. Lett. Han er der borte, Astrid. Han er borte. Da var det Evolution på Paris, da. Nikita Paris. Max Evolution. Ok. Guttebassetassene. Evolutions. Se her nå. Nå har vi gjort ferdig Nikita Paris til Max Evolution. Claim. Åh, for en animasjon! Satan, det er gjennomført, ass. Det kortet har blitt nice nå, altså. 91 pace, god dribbling på jo. Veldig smidig, ikke minst. Det er derfor jeg har det kortet her. Hvilken spiller endte du opp med i Evolutions? Ned i kommentarfeltet og si hvem du tok. Når det er sagt, legg ned en like og abonner på kanalen. Vi er snart på 6000 subs nok en gang. Lars pusher mot det, og vi ses i neste video. Peace out. Hei da.